Velkommen til et Batør aldri sur episode 5! Woo! Fortsatt, jeg er bare her. Vi fortsetter sponsor-episoden. Sponsor. Pepsi Max. Et av medlemmene i naboene elsker dere. Hvem da? Gider dere å drikke cola? En smart mistenkt, kalt for kanonen. Åja. Åja, nei, ikke Pepsi. Pepsi er forferdelig, ikke sponsor oss. Coca-Cola helst. Jeg drikker Pepsi akkurat i dag, sponsor oss. Vi liker dere. Jeg får vondt i hodet av Pepsi. Gjerne ikke. Stopp og gjør sånn at vi mister sponsorer. Jeg får vondt i hodet av Pepsi. Ja, men vi har jo allerede sagt det. Også Cola som sponsor oss. Da er det greit, da er det greit. Vi sponsorer oss. Kom igjen, Cola, sponsor oss. Men ikke gi oss Coca-Cola Life eller sånn det heter, det suger. Det er litt godt da. Jeg tror ikke jeg har smakt det, men... Det var kommentarene jeg har hørt, så suger det ballesteiner. Så jeg tror ikke jeg vil prøve, uansett. Du har ikke prøvd det engang, jo. To måneder spåner en tid til tre. Matti sier at ting suger, og han ikke har prøvd det. Morne suger. Ja, tenk da. Ja, men jeg har ikke prøvd den da. Dribbing! 8000 var to monster-spånere. Ja. Det er sånn! Er ikke det verdt det? Og så får de tatt spånere helt takt. Jeg sitter på deg i shoppen man kjøper. Det er faction. Faction er det spånere med. Ja, men jeg sitter på deg altså, i shoppen i spånere som man selger da. Og så bare selger de for dobbelt så mye, eller de andre folkene gjør sånn at de selges for dobbelt så mye. Nei, de kan nesten ikke gjøre det. Det er ikke verdt det. Det er ikke verdt å kjøpe en spawner for å selge en bilder. Nei, dyrere! Ja, men da er det bare å kjøpe det i shoppen. Men det kommer an på... Ja, men sånn at du har jo en spawner, en grisspawner eller noe sånt, da trenger du ikke mat eller noe sånt. Og så selger du en annen som du kjøper, for kanskje hvis de som bidder er i og ser at det er en spawner, så bare kjøper de for alt for mye enn det det kommer til, siden de ikke vet om shoppen, og at den er billigere der. Så bare kjøper de da, og bare boom, du har 10-50 kroner. Eller kanskje man må være en høyere rank for å kjøpe spånere. Maybe et eller annet, bare du får litt, da tar du det. Oi, det var det til. Det likte jeg, det du sa der, Matti, det likte jeg. Får du det, så tar du det. Ok, jeg fant hjemme med oss. Så hvis jeg får en Coca-Cola av en sånn der gammel mann, som har drivet med masse sånn hasjtanteri og alt sånn. Bare, hvis jeg får det, så tar jeg det. Nå så jeg noe rart. Herobrine? Nei, utenfor huset. Nei, tente du på det? Det er en skogbrann. Nei, det er du tente på det. Åja, du mener huset til Robin, ja? Halve plass, for det er øgler, så er hele tre øgler på oss. Sorry, Robin. Jeg skjønte kanskje at du ikke skjønte at det var det jeg mente med en gang. Jeg trodde du mente at du tente på huset mitt. Jeg bare, hva? Yes, det er skolebra, så du kan ikke se det, men jeg tror gåse... Ja, men jeg må lage huset mitt av så mye stein som mulig, hvis ikke kommer Robin til å tente på det. Kom til å se obsidiumur rundt hele gugget mitt. Ja, obsidiumur. Ja, men måler du at jeg har treet, og jeg kan ikke lage steinhytte midt oppi treet? Jo da, det er i fare for meg. Nei! Ja, men, ikke kom deg vekk! Nei, du sprang! Ser du noen skeletons? Jeg trenger fortsatt bomber. Eller, åh, jeg ser skeletons. Let me have your bones, meals. Let me have your bones, meals. Skeleton, I want your bone. De dropper jo faen aldri bein. Jo. Ja, jeg har fått ett bein i hele dette. Hele. Alle de skeletons som har drept sånn 10 stykker. Jeg har fått ett bein. Ellers har jeg finnet bare sånn pil i. Jeg øglet et jungeltre i datoren. Så hvis noen skal ha jungelsaplings eller hva søren. Gimme your money. Siden, ja, saplingsa. Du har kanskje logsa akkurat som er igjen, men ikke noe av... Brente vi nettopp opp saplingsa til Robin? Saplings? Han har spesielt tre. Å, nei, det er enkelt. Det er bare 2 ganger 2 grantre.
Jeg skal, det er sånn jeg lager også trehus. Bein! Jeg fikk et bein. Det er sånn man lager trehus, ellers må man gjøre jord. Åh, altså, det var bra man trengte. Jeg bare trenger man noe annet nå. Jo, kanskje jeg skal lage jungeltre i stedet for å si 2x2 jungeltre. Okay, ikke si om det er på skolen i morgen. At han liksom, han vil le, han lever liksom, han vil ve, han, ja. Du skjønner hva jeg mener. Vi er helt stille på skolen helt til han finner ut av det meg. Oi, her er det heks. Helt til du legger ut videoen. Ja, helt til jeg legger ut videoen før han finner ut, liksom. Siden dette er 5 episoder, så må jeg... Jeg ser ikke på videoene våre, gjør du? Jeg ser på noen, jeg ser på noen. Liksom en uke bak i å se på YouTube, så det kan ta litt tid før jeg ser på dem. Men det tar liksom en uke før jeg gidder. Eller gjør det. Matti har sett sånne sjukt mye videoer. Og det... Ja, men det er 50 000 personer. Ja, han ser liksom på... Han har liksom sånn der masse folk. Og så går han gjennom alle hver dag bare. Nei, jeg har ikke sett på PewDiePie i dag. Ja, absolutt ikke PewDiePie. Nei, ikke gjerne. Bad Swedish people. Han sponsor oss, PewDiePie. We hate you. Nei, sponsor oss. Han har masse penger, vet du. Nei. Ja, men nå er det dårlig. Jeg vil ikke bli sponset av en fyr som suger. På YouTube? Jeg vil ikke ha svenska, stygge kjøttbolig. Ikea-folk mitt i setet vårt. Jeg vil ikke ha svenska... Jeg vil ikke ha kjøttbolle-videoer. Vet du, jeg vil ikke ha kjøttbolle overalt på skjermen vår hele tiden. Eller at meg er PewDiePie! Mens vi skal bare gjøre intro, og så bare PewDiePie! Hatt som helst, Mati. Hatt som helst, Mati. PewDiePie! My fucking dick is PewDiePie, bitch. Jeg bare sier han, hold som brøs. Bros. Hold som brøs, Mati. PewDiePie! Not PewDiePie! Du kan sponsor oss, PewDiePie! Thank you! Nesten er han... Plutselig så ser han videoen en gang. Og her driver vi og slenger dritt om han. Like den gangen vi blir store, Mattis. Like hvis du ikke liker PewDiePie. Ja. Like hvis du liker PewDiePie. Dislike hvis du ikke liker PewDiePie. Nei, men... Like hvis du liker PewDiePie. Like hvis du ikke liker PewDiePie. Like hvis du liker... Nei. Ja, like hvis du liker han. Like hvis du ikke liker han. Like hvis du ikke bryr deg om han. Like hvis du synes det er helt grei. Like uansett. Like. Like jo. Bada. Jeg har sett at du har liket 2 videoer. Og det er Cops & Crims. Respekt. Yo! Respekt, man. Jeg er innom kanalen din og ser hva du liker, vet du. Innom kanalen min? Ja, men det er liksom, ja, men det er liksom du har den der internettbrukeren. Du har Google-brukeren din. PewDiePie! Google-brukeren min, hva? Stikk fra Google-brukeren min, da! Ja, men se hva du liker. Jeg gidder, altså. Oi, du klikker på liker. Ja, på noen. Lise, oi, jeg liksom... På legenden vet. Bob og... Hei, jeg likte det. Jesus, Mathias. Jesus. Ja, så la, så la. Det er huset mitt blir ikke pent. Oi, jeg ser et gruvehus. Er det Robin sitt? Igjen? Der er det starten av et gruvehus. Har Robin 2 hus? Han gjorde seg sikkert klar for at dette kom til å skje, det vi gjorde. Han gjorde seg sikkert klar for det. Og for at vi skulle bare pranke han? Han visste noen kom til å pranke han og brenne sted, så. Ja. Så han bare gjorde klart gruve som en gang og sa, hei! Dette er bombestedet mitt! Fordi det er ikke ødelegget det. Matti, vi kan lage noen hemmelige sted, men vi gjør det ikke på opptak. Klipp bort dette! Du gir deg selv alt for mye arbeid med å klippe. Neida. Det blir ikke så mye. Jeg pleier ikke å klippe så mye heller. Ja, men vi har sagt veldig hemmelige ting som ingen bør vite om i denne videoen. Nei, jeg vet ikke om jeg gidder å klippe denne videoen, fordi den var litt kul også. Problemet er det med Robin og... Ja, men han vet at det kommer til å skje noe uansett.
Ja, men nå vet han at det er deg. Ja, siden men det får han vite uansett. Det hadde blitt etter hvert. Hvor har spart det selv for tid? 64 de har spart 50 000 med en gang. Er det vitsig? Jeg har sjekket campen min. Jeg vet ikke hvor campen er. Jeg har ikke det. Jeg kan vise deg nå. Hei. Hallo? Det er så stygt huset mitt, Bør. Hei, sjekk ut dette. Sjekk ut campen min. Jeg må bare fikse taket mitt. Hvorfor har du én spruce-log på det ene stedet? Hvorfor har du én spruce-log her? Fordi der skulle... Hysj, Mathias. Hysj. Feil med feil! Men kan du komme? Jeg må bare gjøre noe. Hvorfor har du ett og et halvt hjerte? Du, men... Skal jeg drepe deg, eller? Nei, jeg kan ikke. Jeg har to og et halvt. Men kan du komme? Nå er jeg litt mindre. Hva er dette her? Jo, dette her er jo... Dette er ikke campen! Dette er campen. Skal ikke få den nå. Oi, du har tete. Nei, ikke ta i det jeg har sagt til deg. Så fem ganger, skal ikke ta den min. Ikke drept den. Ellers starter du krig, mann. Drit! Å nei! Nei, Bisha, du drept meg! Bisha, du drept meg! Matti! Matti, drit! Drit, ikke slå den! Få den til å sitte! Ikke slå den! Få den til å sitte! Ja, men nå må... Jeg må få den ut av dette. Jeg har et halvt hjerte igjen. Nei! Dritt, ass! Bisha mi? Bisha mi er selvforsvarsteknikk. Jo, Bisha! Han er teit, ass! Han er rett her borte, så stikka! Hva f*** dog is coming after you? Whoops! Jeg tror det er treg som en sneile. Jeg er sånn, nå er tepe 50% av gangene. Og tepe 1 av 2 ganger, det er da han teper. Ellers så går han som en sneile. Det er problemet med denne hunden. Ja, men... Men, siden noen kan drepe deg, da går han full spurt. Ja! Men spar energi hver gang han skal drepe noe, det er... Full speed! Hvorfor, hva vits å kjøpe en diapickaxe på 35 000 når det er noen som vant 65 diamonds? Nei, 64 diamonds for 40 000. Alle dyr på denne serveren er jo treig som steiler. Alle dyr! Ja, zombie nå, det var så sykt treig. Men når jeg slo den, så var den ikke treig. Smulig, jeg treig som faen. Fordi det var villager-zombie, så jeg skulle ha den. Og vet du hva som skjedde? Fordi zombies og monster resetter jo. Så når jeg drev og bare skulle fange den, jeg bare, ja, nå vil jeg få en villager. Det skjedde jo ikke, fordi akkurat da han hoppet ned i hullet, så forsvant han. Ok, jeg fant den høyeste bakken der jeg skulle lage et rem mitt. Jeg skal ha det høyeste stedet. På jord. All summer is my name is Bear Pie. Men jeg skulle ha jungelhus, så jeg skal ha jungeltre, vet du. Veien til huset mitt fra campen min går opp på taket. Vi skal drepe deg, hvis du skjønner hva jeg mener. Jeg liker at veien min til det huset jeg skal begynne å lage nå, går opp på taket ditt, så jeg liker det. Sant. Jeg liker også det fungerer. Men jeg tror jeg skal fikse det på taket mitt, at ikke folk kan gå opp på det. Nei, stikk! Av. Ja, men det er mulig. Det er vei frem og tilbake fra huset mitt her. Og så øgler grunnen, nå må jeg gå lang om meg. Ja, men du, det er min tomt. Jeg har ikke mat til at du skal gjøre sånn det er. Ja, men jeg har ikke mat i det hele tatt, så du bare... Eller, jeg har egentlig... Jeg kan lage mat, jeg har de der i soppstuingene. Jeg kan lage. Jeg fikser det nå, jeg. Nei! Eller vent bittelitt til jeg er ferdig med å gjøre klart plassen til treet mitt, og så kommer jeg tilbake til campen min, og så går jeg ikke over dit. Helt til jeg setter treet mitt, det er fullt grodd, fullt kult. Jeg må gjøre det, Matti. Ok, gjør det. Gledestreper, ass. Ja, men jeg må. Jeg har glede av å gå på taket ditt, ser du ikke det? Kjempesvær glede. Bare kommer du bare inn. Ja, men du har ikke... Hei da! Ja, men jeg har ikke særlig glede at du driver å gå rundt på taket mitt, Mathias. Jeg synes ikke det er så veldig kult, det. Gro! Nå skal jeg gro! Smoking every day!
Jeg må sikkert ha installert et vannsystem med brannvarsler med en gang det begynner å brenne, så skal jeg skru på, så jeg vet at det kommer til hjemmestedet mitt. Ha! Lol! Det er ferdig å rede. Ja, og nå kan jeg rive den. Nei, det var ikke så høyt, det er volumet. Jeg må lage et tre oppå det treet, for å få det høyt. Men hva er det du skulle, hvorfor skulle du, hvorfor ville du at du skulle ha? Jeg skal ha trehus. Ja, og derfor, derfor må du... Du har fikset det allerede. Yay, du har, jo, du har fikset det overalt. Nei, ikke overalt, ikke på andre siden. Ikke på andre siden, hvor jeg går nå, og du fikser imens, og jeg får ikke gjort en shit med det. Åh, du var på andre siden. Åh, så du skal bo der. Åh, der skal du bo, ja. Jeg vet, det er jo høy bakke og alt. Altså, jeg bakket opp og kan bare se ut over kjolsene mine med en gang jeg lager dem. Kan jeg bare se bortover, bare se trær eller hva søler som skjer. Bare brenne, eksplodere. Og fungerer til den til å sprenge i stedet nå? Ja. Det er factions, da. Ja, men tar det å sprenge blokker, eller er det bare skapet? Ja, det sprenger blokker. Åh, jeg har tjent det, bitch. Det er lett å få tak i, da. Du trenger 5 krutt, så... Jon spiller Terraria. Det gjør han hele tiden. Han er glad i Terraria, da. En som liker det, til nå. Du vet at ikke jeg liker det. Du har det ikke engang. Jo, på iPad. Ja, du må til det. Jeg tøker ikke. Det til det. Jeg hater at den serveren ikke... Jukkene er på nett. Jeg hater at den serveren har ikke sånn at du går til å gjøre skimen, så jeg hater det. Vi kaller Jon for Jonkanon. Sa jo akkurat Jon nå. Ja, Jonkanon. Jonkanon er på nett, fordi vi kaller han Jonkanon. Ok, men jeg skal ikke begynne å flytte fra basen min, siden jeg gidder ikke å gå ned i en stam av styr. Han heter Jon? Ok. Og vi kaller han Jonkanon. Ok. Jonkanon. Det var naboen vår som, det var naboen min som fant på det navnet han. Han bor rett ved siden av meg. Jon, bor rett ved siden av deg? Nei. Han som fant opp navnet Jonkanon. Hvem er det? Hva heter han igjen da? Han er, han går nå i tiende, tenker jeg. Mener du Amandus? Han som fant opp, da. Ikke peiler du fant opp? Ikke peiler du som er naboen din? Nei, jeg har helt glemt det. Jeg har glemt naboen min. Han er glemt. Har du glemt hva naboen din heter? Ja. Du vet at den der kista som står hos meg? Det er ikke noe kiste der. Ja, men du vet den som står inne hos meg på toppen? Den er Fredriksen. Jeg sperret den inne. Snakker du om? Er det en kiste på toppen av huset ditt, eller? Nei, inne i huset mitt. Og så sperret... Har du en kiste hos? Ja, jeg har tatt av kiste hos. Men vi må kleime, for vi begynner å gjøre alt for mye, da. Må vi kleime, etter hvert. Ja, jeg har ikke begynt å sette inn møbler og sånn. Så virkelig! Er det lov? Weekly stuff? Er sånne klipp på? Nei, nei, det er ikke det, men jeg venter. Dias? Hva er det din? Har jeg Dias? Fredrik synes den er på toppen av meg. Ja, men de der armene der, jeg venter bare på raskest mulighet til å kaste det i lavaen. Fordi Robin kastet det i vannet, så plukket jeg det opp, og så venter jeg på neste mulighet til å kaste det i lavaen. Og så da Fredrik Dias. Ja, han fant gruva når han minet. Det er en som dreier på med gruve. I starten, ja. Jeg trengte jo altså granter, men det jeg fant det for meg, det er derfor jeg egentlig bare tok alt jeg kunne. Jeg liker at inngangen din er under verandaen din, og det er ikke så jeg hopper i det en gang. Nei, ikke sant? Jeg tenkte når jeg bygger. Fordi jeg begynte. Du skulle sett hvor fett det så ut hvis du ser først andre video. Det så så fett ut fra den vinkelen jeg står nå. Fra foran, fra der du så foran, det så så immer fett ut, og så lagde jeg det mye høyere. Men operasjon dobbelt så høy tre er i gang. Her lages jeg dobbelt så høy tre oppå dette treet. Ja, det kan du. Du kan jo plante tre oppå. Jeg vet det jeg skal.
så får jeg dobbelt så høy 3. Smoking every day. Hva tror du operasjon høyere T betyr? At du skal... Nei, jeg glem! Søren, jeg glem! Jeg tror at du skal... At det tror det betyr at du skal få et lavere 3. Men jeg avslutter der. Takk for at du så på episode 5. Ikke glem å trykke like, abonner og alt det der. Der. Oi, da snakkes vi. I neste episode. Og ha det.